Sverre Lunde Pedersen gikk styggfort og vant som første nordmann gullet på 5000 meteren under VM enkeltdistanse på skøyter i tyske Insel torsdag. 26-åringen klokket inn til knallstøkke 6.07,16. Med det satte han banerekord og norsk bestenotering på distansen noensinne. Det var også hans første individuelle mesterskapstittel som senior på den internasjonale scenen. Jeg har alltid hatt et drøm om å bli verdensmester. I dag ble jeg det, så dette er spesielt. Alt stemte, og jeg mistet aldri farten. Det er langt over forventningene og vanskelig å beskrive, sa Pedersen til NRK etter fantomløpet. Pedersen åpnet svakere enn Sven Kramer, men spisset seg stadig innpå. I andre halvdel av løpet bare økte og økte han til Nederlandsstjernen. Tidligere har Pedersen slitt med å sprekke mot slutten, men i Insel var han sterkt hele veien. Han holdt samtlige rundetider under 30 sekunder. Det klarte ingen av rivalene å matche. Patrick Roes var den største gullfavoritten på torsdagens distanse, men nederlenderen greide ikke å tukte Pedersens vinnertid og ble slått med 4,52 sekunder. Han måtte dermed nøye seg med sølvet, mens Kramer tok bronsen. Tegnene på at Pedersen er i stormform kom under forrige ukes verdenscupstevne i Vikingskipet på Hamar. Da vant Fana løpet 5000 meteren på hjemmebane og tok sin første internasjonale seier for sesongen. Gullet er en herlig revansj for Pedersen. I mars i fjor falt han fra det som var en sikker sammenlagt triumf i Allround VM. Da snek Rost seg foran og ble mester. Torsdag kunne Osingen endelig knytte nevene i seiersrus. Med tiden 6.23,80 havnet Håvard Bøkko på 16. plass da han var tilbake i byen der han i 2011 ble verdensmester på 1500 meter. Det var inntil torsdag Norges siste distansegull på skøyter. Tidligere på kvelden ble Sofie Caroline Haugen sist av den som kom i mål på kvinnenes 3000 meter. Tiden 4.23,71 holdt til 19. plass. Martina Sablkova fra Tsjekkia tok gullet.